Kevin. Mer du. Mer du. Vet da. No, no, no. Mer du. Mer du. Spetta. Makarov. Makarov! Til Orlando. Skal vi til skurkekongressen? Donata! Jeg skal få alle favorittskurkene til å signere dette bladet. Scarlet Overkill! Hvis jeg var Minion, så er det henne jeg ville jobbe for! Donata! Kom, skurkekong! Den største forsamlingen av kriminelle noen gang. Onde ferdigheter? Ikke verst! Hva med dere da, onde ferdigheter? Hello! La la la! Det er hverken ondt eller ferdighet. Fine damer og herrer, superskurken vi alle har ventet på, Scarlet Overkill! Føles det ikke deilig å være slem? Scarlet Overkill! Jeg elsker deg, Scarlet! Jobb for meg, så går alle drømmer i oppfyllelse. Respekt! Makten! Banana! Banana! Aha! De gutta er ville! Kanskje jeg får roa dem med en natta-historie? Potati! Det var en gang. Tre små griser. Grisene møtte den store, stygge ulven, som hyret grisene til å jobbe for seg. En dag gjorde grisene noe veldig dumt, og ulven brustet og peste og blåste grisene til livet! Snipp, snapp!